Grønnhetstyranniet! Heisan! Nå lytter du til Grønnhetstyranniet, Norges grønneste podcast. Jeg heter Lagen Øst, og jeg første kandidat til Stortinget for Miljøpartiet De Grønne i Møre og Romsdal, og programleder for Grønnhetstyranniet sammen med Kristin Eriksen. Hei, Kristin. Hei, Lage. Du, Kristin, vet du hva jeg tenker en del på her om dagen? Det egentlig vits å engasjere seg? Kanskje menneskeskapt global oppvarming allerede ustanselig og sivilisasjonskollaps uunngåelig, og så videre. Fordi, jeg vet ikke om du så det, men forrige uke så var det noen norske klimaforskere som dundret til i VG og bare erklærte at de tror ikke at verden kan reddes lenger. At det for sent, at det har gått for langt, at vi har ventet for lenge. Og det slår meg at alt de sier er jo sant, altså det, de er på trygg naturvitenskapelig grunn i sin pessimisme, men vi kan gi dem feil, fordi hele premisset deres er jo at det er ingen som kommer til å stemme annerledes i tide. At det er ingen som kommer til å stemme på partier som faktisk tør å gjøre det som trengs, men jeg vet ikke med det, men hele grunnen til at jeg meldte meg inn i et parti, det var at jeg tror at folk faktisk kan stemme annerledes, og at vi kan ta valg som bryter med forventningene. Og dersom folk stemmer annerledes i 2017, så er det ikke for sent å snu. Det er ikke det at det kommer til å bli lett eller noe. Det kommer til å bli ganske vanskelig, men det er ikke for sent. Og jeg synes bare det var litt viktig å bare si det, for jeg tror det er mange som har lest den VG-artiklen og bare tenker, ah, shit, drit i dette. Så bare går de og fortsetter med å kjøpe masse ting og stemme på Arbeiderpartiet og sånn. Og det må man ikke gjøre, da. For det er håp i at det går an å gjøre andre valg. Men det er også et ansvar der, og det er ansvaret for å holde koken helt inn til mål. Så det har jeg tenkt litt på. Jeg vet ikke hva du har tenkt på i det siste. En av de tingene jeg har tenkt litt på i det siste, det er ikke det eneste jeg tenker på, det må jeg bare si med en gang, men hvordan er egentlig livet til ulike dyr? For eksempel så tenker jeg mye på hvordan jeg tror livet til en melkeku er. Det er sikkert veldig fint om sommeren, og så er det kanskje ikke så fint resten av året. Eller så tar jeg jo Nesoddbåten veldig mye, og da ser jeg mye sjøfugl, og så tenker jeg, det hadde vært så kult å kunne fly. Og det er alltid veldig kult når jeg, i drømmene mine da, når jeg drømmer at jeg flyr, så våkner jeg opp og bare, wow, det var superkult. Hvorfor hadde det vært kult å fly? Det er noe med den frihetsfølelsen da, at du liksom bare kan ta sats og bare forsvinne opp i verdensrommet, kanskje. Og så kan du fly og slippe ting i hodet på folk og sånn? Ja, men jeg pleier liksom å være litt snill da, når jeg drømmer. Men du må jo gjøre hva du vil i dine drømmelager. Det skal ingen dømme deg for. Jeg tenker også på katten min. Han sover sikkert 20 timer om dagen, det er jeg helt overbevist om. Men jeg er jo ofte ikke hjemme. Og da tenker jeg at han har sånn hemmelig liv. Som i Aristokattene for eksempel, hvis dere har sett det. Det hadde jo vært så tøft om det var sånn det var i virkeligheten. At de bare hadde sånt helt liv som man bare ikke kjenner til. Hadde bare rømt ut med bakgårdskatta og sånn, og ble veldig skitt. Ja, det tror jeg faktisk også skjedde en gang i virkeligheten, men samme det. Hvordan dyr tenker og føler, det er noe vi forløpig ikke kan svare veldig bastant på, men de aller fleste av oss, de har et eller annet forhold til dyr, enten om de er ville, eller om de er kjæledyr, eller om de er husdyr. Og i og med at vi har det forholdet til dyr, så er det kanskje det som gjør det liksom fascinerende å tenke over hva tenker de, hva føler de, hvordan er det vi håndterer de. Det var ganske beleilig at du driver og tenker mye på det for tiden, for det er jo det vi skal tenke på i dag, i denne episoden. Vi skal faktisk ha en hel spesialepisode som bare handler om dyr og dyrevern. Og når det er en spesialepisode, så betyr jo det at vi kommer for eksempel ikke til å gå gjennom ukas viktigste nyhetssaker, sånn som vi vanligvis gjør i denne sesongen, men vi skal fordype oss litt mer i et tema, og vi har invitert noen eksperter på det temaet. Ja, og for å snakke om dyrevern, så har vi dette fantastiske ekspertpanelet som består av Live Kleveland, som er kommunikasjonssjef for Dyrevernsalliansen, Aksel Braanen Sterri, lederskribent og kommentator i Dagbladet, og Una Aina Bastholm, talsperson for Miljøpartiet De Grønne, og første kandidat for De Grønne i Oslo. Velkommen. Takk. Så hva slags dyr ville dere vært, hvis dere kunne vært hvilket som helst dyr? Hvilket dyr ville du vært, Lage?
Kanskje en utrydningstrua flaggemusart, for å være litt spesiell og også litt skummel. Ja, det er spennende, fordi jeg har tenkt litt og valgt meg klippegrevling. Er det noen som vet hvordan den ser ut? Nei. Den ser veldig morsom ut. Det er en planteeter som meg, og den ser ut som et stort marsvin, og så har den litt sånn hoggtannaktige tenner. Og så er den nærmeste slektingen elefant, og så liker den liksom å ligge på klipper og fjell og solbade. Og så tenker jeg, det livet kunne jeg også hatt, med mindre det kom en gribb og liksom ta meg da. Hva med deg, June? Jeg er nok litt mer sånn tradisjonstro, så jeg har tenkt de siste årene at jeg tror det er geit jeg ville ha vært, hvis jeg ikke skulle vært menneske. Og jeg faktisk identifiserer meg ganske mye med geiter, sånn lynne deres, og de er ganske sånn robust, ganske sta, veldig leken, og ganske glad. Mm. Altså, de kan gå gjennom mye tøft og fortsette, liksom, de er sterk syke, da. Så jeg liker å tro det om meg selv. Det ville vært geit. Ja. Jeg tror nok ikke jeg ville vært et produksjonsdyr. Jeg ville nok helst vært enten et kjæledyr som hadde en veldig snill eier, for eksempel en katt med egen kattedør. Det tror jeg nok kunne vært ganske bra. Ellers ville jeg vært et vilt dyr som det ikke ble jaktet på. For eksempel kanskje et lite ekorn. En annen mulighet er jo å være en vill mink, da. Minker har jo dessverre spredd seg stort monn fra norske pelsdyrfarmer. De ble innført hit for rundt 100 år siden. Men de lever jo livets glade dager da, langs kysten. Disse ville minkene som får lov til å bade og slipper å sitte i bur på størrelse med en handlevogn. Jeg deler mange av de betraktningene der. Det er jo fristende disse tider å kanskje være ulv og plage en del folk i bygdene, men jeg tror kanskje jeg ville gått for nettopp det å være et kjæledyr, om det er katt eller hund. Hund er på en måte har jeg i hvert fall størst kjærlighet for selv. Hvis jeg kunne sikre meg en god eier da. Jeg tror ikke livet i naturen er så veldig bra for mange dyr, så hvis jeg både kunne fått på en måte kjærligheten til mennesker og få lov til å leve et langt og godt liv, så tror jeg det kan være godt. Kanskje kjedelig å bare være sammen med andre arter da. Så det er kanskje en sosial hund eller et eller annet som fikk lov til å leke med andre hunder og ha det bra. Kanskje til og med en katt og en kanin. Nei, det tror jeg ikke er noe bra. Altså. Jeg tror du er på sporet nå der, altså. Jeg tror at de dyra som vi velger å ta inn i familien fordi vi har lyst til å ha dyr, de kan ha det veldig bra, fordi da er jo en del av målet vårt at de skal ha det bra, fordi vi merker jo ganske godt om de ikke har det godt. Og en hund for eksempel, den kan jo bli vanskelig å ha med å gjøre da også, så det er liksom til vår egen fordel da, at de kjæledyrene våre har det bra. For de fleste av oss som er normale. Og så er det de stakkars kjæledyra som kommer til noen som aldri burde hatt dyr, og blir utsatt for vold og overgrep og vanskjøtsel. Men det er tross alt et mindretall. Men er det ikke også ulempe på at vi tror ofte at dyra vil ha det samme som oss, så man klemmer, for så, altså man klemmer ofte hunder. Ja. Men hunder liker ikke å bli klemt, og jeg skjønner veldig godt, jeg tror jeg jeg hadde en hund jeg var liten, og jeg klemte på den hele tiden, og det er jo utrolig ille å tenke på i etterkant at den ikke synes det var noe overleid til det hele tatt. Er det sånn at de vender seg, de vender seg til vårt språk? Hunder er utrolig kommunikative, så den har nok skjønt at ja, han gjør dette fordi han liker meg. De er veldig forståelsesfulle, særlig hunder har jo kommunikative evner langt over våre, ja, menneskelige evner til kommunikasjon. Men jeg er helt enig med deg, vi tillegger nok dyrene en del evner og behov som egentlig er våre egne, men så fratar vi dem jo også, merker nok en del evner og behov som de jo har. Og vi mangler en del av den grunnleggende forståelsen for dem. Jeg tror likevel at kjæledyrene i mye større grad blir sett enn alle de navnløse produksjonsdyrene. Tenk for eksempel på ei verpehøne som sitter i bur sammen med tre andre. Hun har ikke noen navn, hun lever i 72 uker og verper et egg om dagen, får beinskjørhet fordi hun sitter stille hele livet, og så er det slutt. Og så blir hun gasset ihjel, eller nå tatt til et slakteri, brekker kanskje beina på vei til slakteriet, og blir lagd om til høne som skal kokes. Det er et begredelig liv. Da er det tross alt veldig mye bedre å være en hund som blir ufrivillig klemt noen ganger om dagen. De kategoriserer dyr og ilegger dem en verdi etter
hvor vi plasserer dem, om det er kjæledyr, underholdning, for eksempel sirkus, produksjonsdyr og ville dyr. Hvorfor gjør vi det, tror dere? Jeg tror det er veldig typisk for oss mennesker, at vi liker å rangere ting. Vi liker å systematisere og rangere ting, og vi gjør det i forhold til verdi. Og vi har en god del sånne ulogiske resonemanger i forhold til det. Vi tillegger for eksempel hunden en større intelligens enn andre dyr, og så bruker vi det som begrunnelse for at ja, den er mer verdt. Den ovalen og aper må være mer verdt. Men er det egentlig intelligens som definerer vår verdi? Vi har en del sånne merkelige resonemanger i forhold til dyr, og så er det nok også det at kunnskapene om dyrs evner og behov i dag, de står langt tilbake hos oss, en gjengse befolkning, i forhold til hva forskerne faktisk kan fortelle oss om dyrene. Fordi man tror jo i dag, vitenskapelig sett, at det er mer snakk om grader i forskjeller mellom mennesker og andre dyr, enn vesensforskjeller. Men det er mange faktorer egentlig som spiller inn her, at en ting er jo oppmatt nærhet til et dyr. Jo nærere vi er det dyret, så ser vi også på en måte at det nettopp lider og har glede og slike ting. Og så tror jeg det har noe med om vi selv føler oss ansvarlig for å ha brakt dette inn i verden. Ja, nettopp med kjæledyr så er det på en måte vi som er ansvarlig for dette dyret, og da tar vi større ansvar for det. Til en viss grad gjelder det også med dyr som vi spiser. I hvert fall gjelder det bøndene som er ofte glad i de dyra. Mens det, dyr i naturen, de har vi ofte vanskeligere. Altså det er noen sånn søte dyr som vi er på en måte bekymret for at skal bli utrydningstruet, men vi er egentlig da mer opptatt av arten enn de spesifikke individene innen den arten. Og når man snakker om en del som er opptatt av lidelse i naturen blant dyr, så ser du folk bare, da mister de det helt. De forstår at man er opptatt av at dyr i industrilandbruk lider. Det har mange forståelse for. Men når du sier, nei, kanskje det hadde vært bedre om disse artene ikke hadde levd, for det er så ille for dem å leve, så er det bare sånn, hva snakker du om? Det gjelder jo ikke, den lidelsen har jo ikke vi noe med å gjøre, fordi det er på en måte, vi er ikke ansvarlig for den. Det er interessant, man skriver jo i dyrevelferdsloven om artstypiske behov. Jeg tror det er litt sånn artstypisk behov for menneskene at vi kategoriserer andre vesen, og vi gjør det nok både utifra vår liksom kjennskap til dem og liksom hvor nært vi har dem, og der er det jo faktisk kulturelle forskjeller også. Der man spiser hunder, så ser man jo på hunder annerledes enn i Norge. Men også så tror jeg det rett og slett er som oss mennesker at vi kategoriserer utifra nytten for oss. Og så der vi har hatt liksom etiske debatter som går utover det, som er for eksempel om at dyr har en egenverdi utover nytten for oss mennesker, der klarer en del av oss å tenke annerledes på det. Men jeg tror det er liksom, rett og slett er liksom artstypisk ved mennesket, at vi ser etter hvordan noe har en relevans for oss selv, da. Og så er det også det at mye av de moralske betraktningene i forhold til dyr, særlig produksjonsdyr, de blir jo fjernet fra dyret som individ. De blir liksom flyttet bort, for eksempel i landbrukspolitikken, hvor man snakker om ting som kjøttavgift, importvern, støtteordninger i landbruket. Dette er jo problemstillinger som har stor betydning for dyrs hverdag, og dermed også en etisk betydning for vårt forhold til dyr. Men det handler jo for mange så handler det, ser det ut til å handle om noe annet, da. Om penger, om landbrukspolitikk. Det blir liksom flettet inn i sånne fine ord og begreper som fjerner det fra lidelsen til den enkelte burhøna som sitter der i 72 uker før hun blir slaktet. Ja, nå er vi langt inne i veldig mange komplekse problemstillinger allerede. Det var kjempegøy. Jeg har lyst til å ta det litt tilbake til det som var litt inne på politikk her på slutten. Og det er jo et, dyrevern er et kontroversielt politisk spørsmål. Og det er også et ganske typisk grønt politisk varemerke. Flere år på rad så har jo de grønne toppet diverse organisasjoners kåringer over dyrevennlige partier og så videre. Men politikken er ikke, det er ikke, den er ikke uten motstandere heller internt i de grønne, og vi har jo hatt en del debatter i skjæringspunktet landbruk, dyrevern og tradisjonsjakt og den slags type ting kontra dyrevern, distrikt, dyrevern gjerne. Og ja, altså, nå er det jo programprosess i det grønne. I mai skal vi vedta et nytt arbeidsprogram. Og der har jo programkomiteen har jo foreslått noen endringer i politikken som har med dyr å gjøre. For eksempel det med valfangst. Der det nevnes ikke i det nye utkastet til arbeidsprogram, mens det står at vi vil forby det i det forrige. Så det kommer nok til å bli en debatt på vårt landsmøte, hvis de ikke tar helt feil. Og da er det liksom der, det blir fort steile fronter, og jeg har lyst til å spørre deg, Une, hvorfor tror du at det er sånn at dyrevern er en sånn heit potet også innad i grønne partier? Jeg tror generelt at dyrevern
kan være provoserende for en del, fordi at det lett å tenke at det å bry seg om å bedre velferden av livet, livskvaliteten til dyr, en slags motsetning til det å bry seg om mennesker. Og det er jo liksom det første noen som er opptatt av dyrevern møter, er jo en sånn, noen kan bli liksom helt forferdet av at man snakker om det da, og ikke flyktninger, når man først er liksom inne i en sånn solidaritets- eller etisk diskusjon, som jeg synes er uforståelig, for det første fungerer ikke vi mennesker sånn, at vi har sånn, det er en sånn nullsumspill mellom hvem vi bryr oss om, og gjerne er det jo sånn at hvis man har empati med dyr, så er det også stor sannsynlig for at man har empati med mennesker. Så det tror jeg er liksom sånn generelt grunnen da, til at man kan oppleve det som provoserende. Og så er det jo interesser som står mot hverandre. Og hvis du vil ha billigst mulig mat og har en politikk for det, som FRP har, så står jo det opp mot dyrevelferden, fordi det skaper et produksjonspress og et prispress også hos bonden ute i landbruket, som gjør at plassen til å se det enkelte dyret, som egentlig dyrevelferdsloven vår ber om at vi gjør, det er det det innebærer når det står at dyrs egenverdi skal gå foran nytten for oss mennesker, og at man skal respektere de artstypiske og individuelle behovene til dyret, som det står i dyrevelferdsloven, så betyr det at man skal se det enkelte dyret. Og det gjør man jo ikke i, i et landbruk hvor det må være fokus på pris. Mens her tenker jeg jo at bønder og dyr egentlig har felles interesse, det er bare det at vi har ikke hatt politiske partier som er stor nok og høres godt nok i Norge som snakker den saken. Men det er ikke også en motsetning mellom de som er opptatt av at ingen dyr bør være i fangenskap eller bør brukes til å gi oss kjøtt eller noe sånt nå, ikke sant? Fullt ut veganere eller folk som generelt mener at dyr ikke bør ha den rollen. Og de som mener at dyr er en naturlig del av et økologisk landbruk, ikke sant? De spiser gresset, de bæsjer, vi bruker den bæsjen igjen, og vi har noen få dyr på gården. Det er liksom mer sånn romantisk, tradisjonelt forhold til det. Åpenbart så kan man si fra et måte dyrevelferdsperspektiv at den type gård, da, som jeg tror mange i Miljøpartiet Grønne, hvis de er for det, ønsker seg, er mye bedre enn det industrielle landbruket, som vi ser spesielt i andre land, men dels i Norge også. Men det er likevel en motsetning mellom de som sier nei, disse dyra skal ikke brukes til dette i det hele tatt, og de som ser dette som naturlig del av gårdsbruket. Det er det helt oppmatt, altså der er det forskjellige meninger, og jeg for min del tenker at man politisk bør jobbe for at dyr som mennesker har tatt på seg ansvaret for, skal ha det best mulig, uavhengig av om man i delt sett selv for eksempel har et personlig valg om å ikke spise kjøtt, som jeg har gjort da, da jeg var 12 år gammel, eller ikke. Og så mener jo jeg også at, man kan jo også si at det ville vært bedre for et menneske å ikke være født. Mm. Og på samme måte er det jo for dyr, det ville vært bedre enn en lidelsesmessig ikke være født. Men det er på en måte en etisk, eller en slags sånn der, det er liksom ikke der vi står da, det er ikke realistisk å begynne politisk arbeid utifra det. Og jeg tenker at så lenge i hvert fall folk i Norge spiser kjøtt, så er det viktig for meg at det kjøttet i størst mulig grad er norsk, hvor vi har en demokratisk kontroll. Jeg som borger kan være med å bestemme hvordan de forholdene for de dyrene skal være. Og vi må ha en mye bedre debatt om dyrevern, og det må ta mye større plass i landbruksdebatten. Jeg, som kommer fra Dyrevernalliansen, jeg ser på en måte muligheten for å kombinere de to synene som du var inne på, Aksel. Og det handler om det, hvordan vi produserer kjøtt. Ja da, Norge produserer kjøtt, og de fleste i Norge spiser kjøtt, selv om noen av oss har valgt å ikke gjøre det. Men det er jo slik at hvis vi spiser mindre av det, så kan vi bruke husholdningsbudsjettet vårt på å betale litt mer for det kjøttet som vi faktisk spiser. Og det er jo Dyrevernalliansens synsvinkel på dette. Vi ønsker å redusere kjøttforbruket, og det har å gjøre med ikke bare at det er miljømessig bra og at det er sunt for menneskene, men for dyrene. Så hvis du skal produsere veldig mange av dem, ja, da må de jo stue sammen mange på lite areal. Og da blir det et begredelig liv. Men hvis man kan få forbrukeren til å betale litt mer, og det er ikke snakk om voldsomt med summer heller. Vi har regnet på dette, blant annet i et samarbeid med Miljøpartiet De Grønne, så har vi regnet på kostnadene for å produsere kylling som har det veldig mye bedre. Og kylling som har det veldig mye bedre vil koste 6 kroner ekstra, eller 20% mer enn den gjør i dag. Og det er en pris som jeg tror de fleste forbrukere vil kunne være villige til å ta, for at kyllingen ikke skal ha ekstrem vekst, ikke skal være trøkket sammen på bitteliten plass, men ha litt mer areal å bevege seg på. Og sånn sett så er vi opptatt av
en landbrukspolitikk som går i den retningen. Og da det jo dessverre sånn at det ikke enkle svar. Det ikke ja til industrialisering eller ja til et romantisk landbruk med 8 kuer i et lite fjøs. Det både ja og nei. Økt teknologisering av landbruket kan bidra til bedre dyrevelferd. For eksempel i et løsdriftsfjøs med 50 kyr vil kyrne ha bedre velferd enn i et båsfjøs med 8 kuer. Gitt at du også fortsatt klarer å holde dem utendørs innimellom, som litt vanskeligere jo større fjøset blir. Jo, og derfor den grense oppad, og i det øyeblikket du har kanskje 300 kyr i det fjøset, så det ikke bedre dyrevelferd lenger, for da vil du ikke ha arealer her i Norge til å slippe dem ut. Så det en sånn balansegang, og du kan ikke si definitivt nei i noen av retningene, men det en nyansering her, og den opplever vi vanskelig å få forståelse for i politikken, og særlig av bondeorganisasjonene, som sitter ved veldig mye makt over produksjonsdyr som kyr, høner, griser, sauer, og holder fast på en landbrukspolitikk som veldig konserverende. Den opprettholder den strukturen og det dyreholdet som vi har i dag, og det veldig vanskelig å få gjennom endringer. Dyrevernalliansen har jo laget en oversikt over hvilke partier som best på dyrevern. Og da lurer jeg litt på hvilke områder det dere ser på da, og hvilke partier det som historisk sett har kommet best ut? Vi ser på alle områder som angår dyr. Vi ser på produksjonsdyr, naturligvis, som det dyrevernalliansen jobber mest med. Og vi ser også på kjæledyr, villdyr, fisk, alt forsøksdyr. Og så vurderer vi de politiske partiene som på Stortinget. Og de partiene som har kommet best ut de årene vi har holdt på siden 2001, det Venstre, SV og MDG, etter at de kom inn på Stortinget, som alle sammen har gjort det bra. Så vi ser jo at dyrevern, det en politisk sak som fordeler seg på forskjellige politiske leire. Det ikke klart knyttet til høyre, venstre eller sentrum. Men det vi kan si at Senterpartiet har kommet veldig dårlig ut i de kåringene som vi har hatt gjennom alle disse årene. Jeg har hørt faktisk en historie om at nazisterne i Nazi-Tyskland hadde veldig bra dyrevernspolitikk. Og det en grusom myte. Har du gått på den også? Det sier noe om hvordan denne propagandaen faktisk har lykkes i så mange år. For de lot som om de hadde en bra dyrevelferd. Ja, da det var flotte regler på papiret, men egentlig så gjennomførte jo Nazi-Tyskland de mest forferdelige, avskyelige dyreforsøkene som har blitt utført noen gang, tror jeg. Og det var en parallell til de grusomme menneskeforsøkene som de gjennomførte. Så dette en forferdelig propaganda, så vær så snill, ikke fortsette å tro på den. Nei, det skal jeg absolutt slutte å tro på med en gang. Det var bra. Så kjedelig, for jeg synes det har vært en sånn spenning i at ja, det noe her som bra, ikke sant? Så det litt sånn interessant, men hvis det bare ræva, så bare veien igjen. Det var løgner uten sidestykke, så jeg tror vi kan sette det i samme bas som resten av nazistenes propaganda. Ja, men da gjør vi det, men det jeg har lagt merke til det, derimot, jo faktisk at det en del FRP-ere, i hvert fall blant velgerne deres, som ganske opptatt av det. FRP har også profilert seg litt på det med dyrepoliti, blant annet. Ja, så det virker som det et eller annet ut på ytre høyre der, som at det finnes en viss empati for dyr, da, og kanskje overgår den for innvandrere. Jeg vet ikke, det var kanskje en bra fakkel. Men... De blå-blå har prøvd å markere seg på dyrevelferd, og det har de lyktes med også. De har jo gjort et viktig tiltak, og det å fjerne fôrfraktstøtten til pelsdyroppdrett, som den største skatteoverføringen til pelsdyroppdrett. Den har FRP i regjering fjernet. Og det et utrolig viktig dyrevelferdstiltak. Ja, og dessverre så jeg redd at det ikke handler så mye om dyrevelferd, men ganske mye om at de jo ideologisk prøver å minimere støtten til matproduksjon, fordi at de mener at det skal være produksjon der det kostnadseffektivt, og ikke der staten kompenserer. Og den fôrfraktstøtta handler jo om å kompensere, men jeg jo like glad som livet for at den fjernet, da. Fordi pelsdyroppdrettet, det må vi bare slutte med. Ja, vi som dyrevernorganisasjon sier jo at vi bryr oss ikke om begrunnelsene så lenge dyrene får hjelp, og det en nyttig innstilling å ha, både når man jobber med politiske
partier, og når man jobber med næringsliv, som vi opptatt av. Men tror dere går glipp av noe hvis dere tenker at FRP bare gjør dette her av sånn økonomiske grunner eller ideologiske grunner? Altså, du ser, det veldig, veldig mange som opptatt av hunder spesielt, og det, ikke sant, det gikk en sånn fakkeltog for hunder som har det mishandlet eller noe sånt. Og da skrev jo Mimi Kristiansson i Klassekampen en sak hvor han nettopp sa at herregud, skal man bry seg om hunder når det finnes mennesker som lider i denne verden? Og det er sånn som irriterer mange FRP-ere veldig sterkt, og det tror jeg har noe med den der at du er veldig utrolig hjelpesløs som dyr da. De er utrolig opptatt av vår på en måte rolle som noen som skal ta vare på et hjelpesløst dyr da, og når de blir slått eller mishandlet, så er det noe som trigger noe veldig sterkt nå. Så det er noe man kanskje, tenker jeg, hvis man skal prøve å lage en allianse som prøver å sikre dyrevelferden, så er kanskje det noe man bør spille på i større grad, som man ikke er så flink til da. De har sin ting på hunder, som kanskje burde kunne utvides til å gjelde andre dyr også. Ja, men altså i justispolitikken generelt så vil jeg jo absolutt si at FRP har markert seg. De har vært opptatt av strengere straffer i dyremishandlingssaker. Det følger jo et generelt spor fra deres side i kriminalpolitikken. Og de har vært opptatt av også å forebygge og oppdage grov kriminalitet mot dyr. Så det de ikke har vært opptatt av, det har vært å stramme inn på reglene for produksjon av dyr og gjøre ulovlig noe som er lovlig i dag. Det har de ikke vært villige til, men de har vært veldig villige til å ta på alvor den kriminaliteten, altså de lovbruddene som blir begått. Så her ser vi egentlig bare at høyre- og venstresiden har litt forskjellig innfallsvinkel til dyrevernsaken, og det sier vel også noe om hvor kompleks dyrevern er som politisk sak. Jeg bare tar det første spørsmålet. Det er Guri Barka Martins fra Facebook som spør, jeg vet ikke om hun er vel ikke fra Facebook, men hun spør på Facebook. Sånn er det blitt. Ja, sant. Hva er egentlig forskjellen på begrepet dyrevelferd og begrepet dyrevern? For det er mange som snakker om at det er en forskjell her. Hva er den forskjellen? Alle ser på meg, så jeg får vel prøve å svare. Dyrevern er jo et samlebegrep som omfatter både dyrevelferd og dyrs rettigheter. Så skillelinjen ideologisk sett går mellom dyrevelferd og dyrs rettigheter. Hvor dyrevelferd er alt som handler om å hjelpe dyr der hvor de er. Det kan være omplassering av dyr i nød, det kan være å prøve å forbedre forholdene for landbruksdyr. Mens dyrs rettigheter handler om en ideologi hvor man tar avstand fra å bruke dyr til menneskelige formål, for eksempel til kjøttproduksjon. Ja, altså, tror jeg vil legge til at det nok brukes også på en måte at når du snakker om dyrevern, så snakker du kanskje om det politiske arbeidet for dyrs velferd. At dyrevelferd er liksom, liksom den faglige betegnelsen som både bønder og ja, landbruksdepartementet og alle som liksom jobber inn mot landbruk, da, for eksempel og produksjon med dyr, de vil snakke om dyrevelferd. Mens vi som er opptatt av å bedre dyrevelferden, vi snakker om bedre dyrevern. Mm. Kan jeg komme en kort kommentar på dette med forholdet mellom dyrevern og dyrevelferd? Hvis vi bare aksepterer den definisjonen din, så mener jeg at vi definitivt bør forkaste dyrevern i den strenge forstanden, at man ikke skal kunne bruke dyr som på en midler for egen forlystelse. Så jeg tror Immanuel Kant, filosofen, har et viktig på en måte skille her. Han snakker om at det ikke er greit å bruke andre mennesker som rene midler. Så han sier ikke det er greit å bruke et menneske som et middel hvis vi på en måte kjøper en mat i kassa på Rimi, så er det på en måte greit, fordi det er ikke sånn at vi bare behandler kassapersonalet som et middel. Men hvis vi utelukkende brukte de som midler og ikke tenkte det helt av på deres velferd, så ville det vært galt. Og jeg tror det samme gjelder med dyr, at hvis det er slik at vi har et kjæledyr som vi bryr oss om interessene til, og vi prøver å gjøre bra for det dyr også, men samtidig bruker det for egen forlystelse, så kan det være på
måte rettferdiggjort. Men det var, synes jeg det var interessant du sa, Aksel, fordi at i oktober 2015 så hadde du en kronikk i Dagbladet, der du skrev at å redusere kjøttforbruket drastisk, det ikke et personlig valg, men et moralsk imperativ, jamfør Kant da. Ja. Og da den teksten først stod på trykk, da var jeg på en ungdomspolitikertur i Haugesund for å se på oljeplattformer og greier. Og med på den turen så var det en sentral AUF-politiker, og hen sa at du, Aksel, du var bare ute etter å provosere og avfeide egentlig hele den teksten blankt. Men det du sitter og sier nå er jo på en måte litt mindre provoserende kanskje, så hva, er du en provokatør eller er du en brobygger, hva skjer? Nei, altså jeg prøver jo bare å si det som det er, og jeg tror det er en stor, jeg skrev også en kommentar nå på fredag, hvor jeg sa at det er moralsk galt av Nikolai Astrup som har 300 millioner på konto og søke staten om 85 000 kroner for å bytte ut oljefyren i sitt hjem. Og det er folk utrolig, folk sliter med det moralske ansvaret. Vi mangler et språk i Norge for å snakke om det individuelle moralske ansvaret folk har. Og det jeg mener er at hvis vi aksepterer da premissen om at det å spise kjøtt påfører mange dyr en lidelse som gjør at livet deres ikke er verdt å leve, hvis man aksepterer det premisset, for det er det som er det vesentlige, så er det åpenbart morals galt å spise kjøtt. Men det som jeg ikke vil si er at det uansett er galt i alle tilfeller å spise kjøtt. Du kan tenke deg en situasjon hvor vi har noen få dyr som vi behandler så enormt bra, de dyrene har det helt fantastisk. Og så helt på slutten av det livet, så det dør kanskje til og med naturlig, bare før dette eksempelet enkelt, så spiser vi kjøttet til de dyrene. Det er ikke galt. Det kan tvert imot være egentlig, vi har en sterk moralsk grunn for å gjøre det, altså sette disse livene til verden, fordi de faktisk kommer til å ha leve så god liv. Jeg synes bare det er så fantastisk at Norge faktisk har en lederskribent i en stor avis som er opptatt av å ta de etiske debattene, for jeg er helt enig i at vi mangler litt i Norge, og vi mangler språk for det, og sammenligner du med for eksempel Tyskland, hvor jeg har studert, da var det et år, så merker jeg med en gang hvor mye mer forskjellige referanser de har til etisk debatt enn i Norge, og de har en mye sterkere filosofisk kultur. Jeg tror kanskje det også kan være bra for oss i mange andre sammenhenger, ikke bare med dyrevern, at vi liksom tør å diskutere etikk som like relevant som andre mer sånn her rasjonelle eller kostnadseffektive eller ja, mer sånn hard politics som man er vant til å høre politikere snakke om. Men jeg tror det er en grunn til at mange har en interesse av å dysse ned denne debatten og ikke ha et språk for det, og det er fordi det er for mange som har sterke økonomiske interesser i at det ikke blir en debatt. Aftenposten har en stor artikkel i dag om vegetarmat, erstatning for kjøtt laget av planter, og det smaker til forveksling lik kjøtt. Jeg skal selv på en lansering av et slikt produkt senere i dag for en stor næringslivskjede. Så dette er noe som eksploderer. Men det Aftenposten da påpeker, det er at hvis vi begynner å spise virkelig mye mindre kjøtt i Norge i dag, så vil det få konsekvenser for norsk landbruk. Og norsk landbruk er, som alle sikkert vet, subsidiert med rundt 15 milliarder kroner i året. Det er en stor del av både norsk produksjon og av norsk skattepolitikk. Og denne produksjonen er jo basert på kjøttproduksjon, kjøtt og melk. Det er liksom hovedpilarene i norsk produksjon av landbruksvarer ved siden av gras som da går inn i kjøttproduksjonen. Sånn at det å endre forbruk i Norge, det vil måtte føre til at vi også endrer produksjonen. Vi må produsere mindre på en eller annen måte, uten at det går utover enkeltpersoner. Og da vil jeg litt tilbake til det Live snakket litt om tidligere, som er at en del av løsningen her er jo at vi kan ha dyr som ikke er under så hardt produksjonspress, altså som yter mindre, som man kaller det i landbruket, eller også færre dyr. Men det kan godt hende at vi kommer til å ha like mange bønder. Det spørs jo helt hva de driver med, og hvordan vi betaler for den maten. Og der er vel Miljøpartiet De Grønne det eneste partiet i Norge per i dag som sier at i Norge så kan vi betale mer for maten. Vi bør betale det faktisk koster å produsere mat med god etikk. Og vi har fått veldig mange spørsmål om kjøttproduksjon og det å være vegetarianer og veganer. Vi skal prøve å ta noen av dem. Vi kan begynne med Lars Kjelkenes Jæver har spurt, kan dere si litt om kjøttkonsum og fordeling av verdens ressurser? Altså, hvordan går vår trang til kjøtt utover
verdens fattigste. Og så ber han også UNE da spesielt si noe om et nytt lovforslag som MDG har fremmet. Ja, det er ikke et lovforslag, men det var et forslag i Stortinget. For å ta det siste først da. Det forslaget handler om å gå gjennom alle forskriftene for dyrehold. Og de gjelder så stort sett dyr da i landbruket. For å oppdatere dem etter Norge fikk ny dyrevelferdslov i 2009, tredje kraft i 2010. Hvor det står blant annet at dyr skal holdes ut fra artstypiske og individuelle behov, som jo ikke er tilfellet i veldig mange av næringene, kanskje egentlig alle, har problemer med et eller annet dyrevelferdsaspekt. Og den sier også for eksempel at du ikke skal avle på raser som får problemer med helsa, og det gjør vi også i enkelte næringer i Norge. Så det foreslår vi, men det er allerede behandlet ferdig i næringskomiteen, og vi tapt fullstendig. Vi fikk bitt litt støtte fra SV, og ellers så var det lite gehør da. Stortingsflertallet mener at dyrevelferden er god nok i norsk landbruk, og det synes jeg er veldig merkelig. Men så hadde du et annet spørsmål som gikk på ressurs... Fordeling av verdens ressurser. Når vi spiser kjøtt. Det er flere her som kunne ha svart på det, men det enkle svaret er jo at høyt kjøttforbruk er en veldig dårlig utnyttelse av ressursene. Hvis du kunne ha brukt de samme ressursene, altså hvis du snakker om areal, matjord, hvis du kunne ha brukt de samme ressursene til å produsere direkte menneskemat, så er det i hvert fall 10 ganger mer effektivt. Effektivt med tanke på hvor mye mat, eller hvor mange mager du kunne ha mettet med det samme arealet. Og så ikke minst, tenker jeg, overfor verdens fattigste, som jo er de som lider mest under klimaendringer, så er det en grunn til å kutte kjøttforbruket, fordi kjøttforbruk, eller høyt kjøttforbruk fører til mer klimaendringer. Det er ingen tvil om at vi bør spise mindre kjøtt, og det er utallige grunner til akkurat det. Men det argumentet som dette bærer, hvis vi hadde erstattet på en måte, det landarealet, den vannbruken og så videre, som går inn i kjøttproduksjon, til andre typer mat som kunne gå de fattige til, kommer fattige til gode. Det argumentet er på en måte litt som å si at vi har jo i dag så mye matressurser, vi kan jo bare fordele det jevnere på folk. Og det er klart at ideelt sett så er det mulig, rent sånn matematisk så går det opp. Men her er det mye vanskeligere markedsprosesser som er problemet, mer enn det er selve landarealbruk eller vannbruk. Så det man i mye større grad bør jobbe med hvis man er opptatt av å mette verdens fattige, så ja, vi kutter kjøtt, definitivt ingen tvil om det, men i tillegg så må man prøve å sørge for velfungerende markeder i de landene da. Og det kan man gjøre på flere måter. Man kan for eksempel bare gi direkte i stedet for å gi bistand til veldig ineffektive bistandsorganisasjoner, så bør du heller gi til eksempel noe som heter Give Directly, som gir cash direkte til, spesielt bønder og andre fattige i Uganda og Kenya. Og det gir nettopp de midler til å på en måte prøve å bygge opp en liten bedrift der nede og så videre, som vi håper at kommer til å ha ringvirkninger for å skape fungerende markeder. Men det er nettopp velfungerende institusjoner som er det de trenger, mer enn en sånn ideell tanke om at man kunne i teorien omfordelt ressursene på en bedre måte. Må jo også sørge for at de får skikkelig pris når de produserer og eksporterer. Og da vet jeg jo at han som sendte denne spørsmålet her også er opptatt av Fairtrade, som Miljøpartiet De Grønne er opptatt av. Vi mener jo at nå i det nye utkastet til program at Norge kan bli verdens første Fairtrade-land. Så det er jo en visjon vi bør fylle med masse spennende innhold. Men det er ikke ulempe med Fairtrade også at det er typisk at det krever en del til både hvor mye bøndene skal få av inntekter, det krever en del krav til hvordan produktene fremstilles og så videre. Og det vil jo gjøre at de fattigste som ikke kan gi noen, kan ikke tjene så mye penger på dette, det hele tatt, de kommer ikke, får ikke lov til å selge sine produkter fordi de ikke er bra nok, så det de egentlig da gjør er å begunstig på en måte liksom, mellom inntektsland, framfor de absolutt fattigste. Er det en myte? Ja, det tror jeg er en myte, fordi Fairtrade opererer sånn at de setter kriteriene litt ut fra hva som er realistisk. Og så er jo noe av hovedtanken her er at bønder kan gå sammen i kooperativer og organisere seg sånn at de har en makt opp mot de som skal betale for maten de produserer. Noe som vi har gjort i Norge i mange år, og som for så vidt har vært ganske vellykka da, med samvirkene for bønderne. Men samtidig gitt dem en enorm makt per i dag som konserverer eksisterende produksjonssystemer og låser dem også gjennom jordbruksavtalen hvor disse bondeorganisasjonene alene møter staten og dermed i praksis bestemmer store deler av norsk landbrukspolitikk uten i det hele tatt innflytelse fra Stortinget. Så den eneste innflytelsen stortingspartiene har på jordbruksoppgjøret, det er via partiprogrammene. Det paradoksale er nok at Trygve Hegnar, hvis han fikk lov til å bestemme landbrukspolitikken, altså redaktøren i Finansavisen, så hadde det vært bedre både for dyr
dyra og for forbrukerne og for bøndene. Oi, oi, det var en brannfakkel på slutten her. Den, vet ikke om vi går glatt videre, vi tar ikke hele landbruksdebatten. Vi har fått et spørsmål fra Anders Skyru Danielsen. Fra et dyrevelferdsperspektiv, hvis du først skal spise kjøtt, skal du da spise viltkjøtt eller kjøtt fra gård? Og hvis dere mener det kjøtt fra gård, hvilket kjøtt er det snilleste kjøttet, og hvilket er det verste kjøttet? Det er spørsmålet til Anders. Vil du ta det, kanskje? Ja, jeg bør kanskje svare på det, og det er et veldig vanskelig spørsmål å svare på. Det jeg først vil si er at man bør unngå kylling og kalkun, for det er de dyreartene som har hatt det aller mest intensivt. Og så bør man unngå høne, altså utvarpa høne, fordi slik som slaktingen av det, de hønene er i dag, så er det ikke bra. Men ellers så jobber jo Dyrevernalliansen for å lage oversikter over hvilken type kjøtt du bør velge. Og vi har som mål at det skal bli lettere for forbrukerne fremover å velge kjøtt fra dyr som har hatt det vesentlig bedre. Samtidig så er det jo et moralsk dilemma også i det, fordi at det vil bidra til å løfte dyrevelferden for en gruppe dyr, nemlig de som er i den hellige gjengen som noen er villige til å betale ekstra for at har det bedre. Og så vil du fortsatt ha en bulkproduksjon med dyr som lever etter minimumskravene i forskriftene. Det er et utrolig vanskelig spørsmål, for det avhenger av en del helt grunnleggende filosofiske antakelser eller vurderinger. Og det er jo, ikke sant, mange tenker jo at det å ta livet av et dyr som har levd i frihet i naturen er ganske uproblematisk. Vi har ikke gjort det livet noe utrolig dårlig, og så tar vi livet av det forhåpentligvis ganske smertefritt, og så spiser vi det. Det om det er galt avhenger av om det er galt å avkorte et liv eller ikke. For mennesker så mener vi at det er galt å drepe noen, fordi vi frarøver det livet fremtidig velvære. Ikke sant? Dette er et menneske som kommer til å leve dagen etter der igjen, og ha et godt liv, og det, ikke sant? Vi er en del av en familie, vi er en del av en gjeng, og så videre, og vi har det godt. Og hvis det samme gjelder for eksempel en elg, hvis den lever i sin flokk, og den har et godt liv, så er det galt å på en måte frarøve den fremtidig velvære. Det samme kan kanskje ikke sies om dyr i produksjon. For hvis vi i hvert fall antar at det er noen dyr, kanskje oksekjøtt, og spesielt visse typer snill oksekjøttproduksjon, så er det vi som er ansvarlig for å fremsette disse dyrene til verden. Så når vi frarøver dem livet ved å etterspørre deres produksjon eller deres kjøtt da, i butikken, så sender vi på en måte signal tilbake til bonden om at du skal fortsette å få nye okser inn i produksjon. Og i og med at da vårt kjøttkonsum er avhengig, for at disse dyrene helt tatt skal få leve, så er det ikke samme, på en måte, da er det ikke slik at vi frarøver et liv sin fremtidige velvære, fordi det hadde ikke eksistert i utgangspunktet hvis ikke det var for oss. Så det er ikke så enkelt i hvert fall som at det alltid er verre å spise kjøtt fra produksjon, altså fra landbruk, enn å spise det fra naturen. Det avhenger av hvor bra dyr har, og om det nettopp er avhengig av vår spising for å leve det hele tatt. Jeg synes det var et interessant resonemang, men jeg tenker at den mangler litt sånn systemanalysen, da, for jo mer forbrukeren etterspør billig industrialisert kjøtt, desto mer vil du få av det da, i et marked. Det er forutsetningen at du etterspør det kjøttet som lever et godt liv. Det er poenget i det eksempelet. Ja, men hvis vi skal ta utgangspunkt i hva som er best for dyr, så er jo det å leve mest mulig fritt og i tråd med deres behov. Og hvis du da som forbruker spiser kjøtt, så vil jeg valgte kjøttet fra dyr som har hatt det best mulig. Og så er jo på en måte, i realiteten her så har jo folk andre preferanser, og ikke bare den der, det dyreetiske. Så derfor så er det sånn, liker du vilt kjøtt? Liker du svin? Kjøp fra grøstagris eller andre som driver med en produksjon som både er mer bærekraftig og i tråd med dyrenes behov da. Her synes jeg det er veldig interessant, for her kommer det en sånn motsetning fram som jeg vet at kanskje du og Rasmus representerer Uno, en på hver side av skalaen, fordi Rasmus, han sa det når jeg sa at vi skal ha en episode om dyrevern, så kom han til meg og Kristin og sa sånn, at da må dere få inn det her perspektivet her, og det at det er ikke, altså, man har en idé om at dyr har det så bra i naturen, men han mener jo at, han er jo biolog, så han mener at å kunne observere at det suger å være dyr i naturen, at de bare lider og dør og
å bli spist på av andre dyr og liksom ramle ned og får ingen veterinærhjelp og liksom. Men det mange som mener at ja, men det går bra, vi må bare la dem være i fred og la dem være i naturen, og så er det noen som mener at ja, men de kan få det bedre. Og det virker som om Aksel og Une kanskje er litt på å være sånn, å, kjempespennende. Ja, og vi er tilbake til der vi startet på en måte, ikke sant? Er det bedre å være et kjæledyr, eller er det bedre å være et dyr i naturen? Og det finnes kanskje enkelte dyr i naturen som lever utrolig god liv, men vi bør ikke anta at for eksempel en elg lever et optimalt liv. Og jeg synes det er veldig rart hvis ikke vi mennesker, med all den kunnskap og kompetanse vi har og viten, skulle greie å lage et landbruk, produksjon av kjøtt, hvor det dyret har det bedre enn et dyr i naturen. Jeg er veldig, veldig enig med deg i det, og jeg tror det er et veldig viktig politisk perspektiv. Det som er helt sikkert, det er at dyrene i norsk landbruk i dag, og forsøksdyrene og alle de andre dyrene som vi mennesker har tatt et ansvar for, også de ville dyrene som vi forvalter på forskjellige måter med halsklaver og radiosender og det ene med det andre, alle disse dyrene, de kunne lidd så utrolig mye mindre hvis vi mennesker bare hadde brydd oss, hvis vi hadde tatt de moderate kostnadene som i mange tilfeller er nødvendige, og hvis vi hadde brydd oss med å få den akademiske forståelsen for deres behov som vi kunne hatt uten veldig store anstrengelser. Og derfor er det viktig at vi har partier som Miljøpartiet De Grønne som tar opp disse spørsmålene på en ny og annerledes måte i norsk politikk enn det har vært gjort tidligere. Kristin, vi har mange spørsmål igjen. Skal vi prøve en løsning nå der vi prøver å bare svare superkort på alle spørsmålene, eller se om vi greier det? Så vi prøver å rese gjennom alle vi kan. Så finn et spørsmål, Kristin, og så prøver vi panelet å være så kort om absolutt greie. Truls Torgersen, han bor på Twitter. Han lurer på, hva tenker dere om å være veganer eller vegetarianer? Er ikke å engasjere seg og endre regelverket mye mer konstruktivt? Jeg tror han snakker om individ og system. Men det var to spørsmål på en måte. Først, bør man være veganer eller vegetarianer? Og så bør man ikke heller kanskje jobbe konstruktivt. Og da tenker jeg at det er ingen tvil om at i fravær av at du har funnet den kjøttproduksjonen da, som er så bra at du bare ønsker at det dyret skal få, at du skal få lov til å leve så bra, så bør du være veganer. Altså det er ingen grunn til å si at jeg skal spise egg og ost i den grad det kommer fra dyr som ikke har det bra i det hele tatt. Men derimot så kan man tenke, i stedet for å skille veganer og vegetarianer, bør man heller nettopp se på hvilke type konsum, matkonsum er det jeg har, som er negativt for klima, for dyrevelferd eller for andre ting. Så det er på en måte den vurderingen man tar, og så bør man på en måte ta de tingene som er minst negative konsekvenser, eller mest positive konsekvenser for omverdenen. Jeg tolker spørsmålet litt annerledes, som skal man være veldig opptatt av hva man spiser og ikke spiser, eller skal man engasjere seg politisk for å endre reglene? Og da tenker jeg det går jo an å ha to tanker i huet samtidig, da. Det går jo an å både være litt bevisst individuelt, og så går det an å engasjere seg samtidig. Og gudene skal vite at det trengs folk som engasjerer seg. Vi i Dyrevernalliansen gjør det, mange andre dyrevernorganisasjoner gjør det, flere politiske partier som vi har sett gjør det, men vi er ikke mange nok, vi er ikke sterke nok, det er som i miljøkampen. Vi trenger flere gode krefter. Så for all del, har du noe å gi, bli med. Men det er jo, altså, man kan legge til, jeg vet det skulle være kort, men likevel så er det viktig. For det spørsmålet er jo nettopp litt som når det kommer til klima, ikke sant, klimautslipp. Så er det spørsmålet, er det i det hele tatt, har det noe virkning av at hver og en av oss tar et valg? Altså har det betydning at jeg spiser ost, eller egg, eller kjøtt, eller noe sånt, for det er jo på ja, marginen så lite. Det er ikke så, poenget, jeg kommer til din konklusjon, tipper jeg, men poenget er at det er ikke så enkelt, fordi det som skjer er jo i så fall, fordi produktet ligger jo i butikken, ikke sant? Så det man må tenke er at på marginen i løpet av kanskje 1000 kjøp, eller kanskje 2000 kjøp, 3000 kjøp, i løpet av et helt liv, så vil du på marginen redusere etterspørselen etter disse produktene. Så det er på en måte det man må tenke, men det er ganske sånn komplisert, det er ganske indirekte den virkningen, men det man også da bør tenke, tror jeg, nå, i stedet for bare tenke på sin individuelle virkning på dyreproduksjonen, er jo hvilken sosial smitte effekt er det har å være vegetarianer, og derfor synes jeg det er så utrolig, jeg liker å krangle, og derfor sier jeg til alle at jeg er vegetarianer, men det er så mange som ser på det å være vegetarianer som et personlig valg, og sier det sånn, jeg har ikke lyst til å pådytte de andre her det at jeg er vegetarianer, så jeg lar dem lage kjøtt til denne middagen, men det er nettopp her, ikke sant, her er det moralsk forskjell.
Du som vegetarianer tar et mye bedre moralsk valg enn de som spiser kjøtt, og det det utrolig viktig at man lærer alle andre om. Så det utrolig viktig at hver gang man blir invitert på middag, så skal man si, dere må ikke spise kjøtt, og det bør du faen ikke gjøre en eneste dag, men i alle fall ikke når jeg der, det utrolig dårlig. Men vet du hva man i hvert fall bør gjøre? Man bør fortsette å etterspørre vegetariske produkter, grønnsaker og kjøpe mindre kjøtt og stille kritiske spørsmål i butikken, fordi vi i Dyrevernalliansen, vi sitter jo stadig vekk i møter med disse dagligvarekjedene. I dag skal jeg, som sagt, på en lansering av et nytt vegetarprodukt. På fredag var jeg i møte med en stor næringslivsaktør om nettopp disse spørsmålene. Og det de fanger opp er jo ditt konsum. Og vi trenger ikke å være så voldsomt mange heller, for disse dagligvarekjedene, de har gode prognoser og tall. Og de ser at etterspørselen etter grønnere mat, den vokser, og folk krever noe mer av kjøttet enn at det skal smake godt. De krever å få vite at dyrene har hatt det greit. Og det er veldig lite kjøtt som er sånn i Norge i dag, at dyrene faktisk har hatt det greit, og at produsenten kan bevise det. Så du er med på å skape et viktig marked hvis du etterspør. Ja, og det som er greit å huske på, at rundt omkring i butikken, så er det veldig ofte at butikksjefen kan liksom bestille inn fra et ganske stort sortiment, så hvis man er litt aktiv som forbruker og spør, i tillegg til å liksom bare kjøpe det produktet man har lyst på, som tilfeldigvis er i butikken der og da, men liksom etterspør, som livet sier, gode produkter med god dyrevelferd, så kan man jo gjøre endring også i hva andre forbrukere som kommer til den samme butikken kan velge mellom. Så og sånn endrer vi samfunnet steppa i stepp. Ja, det er viktig. Sånn går verden fremover. Mas, det er da budskapet. Alright, vet du hva? Vi rekker faktisk ikke å ta flere spørsmål, fordi nå er tiden vår ute, og folk skal i møte og alt sånt. Sånn er det en hektisk hverdag som dyrevern forkjemper. Så bare tusen hjertelig takk, Une, Live, Aksel, for at dere kunne komme. Det var kjempespennende. Mange interessante brandfakler. Vi får sikkert masse sinte kommentarer på Facebook. Det blir kjempegøy. Og vi er tilbake neste uke med en ny episode, og i mellomtiden så kan du jo for eksempel nyte vårværet og være snill med dyr. Ja. Grønnhetstyranniet er produsert av Miljøpartiet De Grønne og Grønn Ungdom, og i denne episoden så er det I som har stått for teknikk og lyd, så kjeft på meg hvis det blir mye tull. Likte du det du hørte? Følg oss på Facebook og Twitter, gi oss en god anmeldelse på iTunes og fortell det til en venn eller mange venner. Grønnhetstyranniet finnes på SoundCloud, YouTube og alle podcast-apper som finnes. Og vil du ha tak i oss? Vi vil ha tilbakemeldinger, vi vil ha forslag til tema, vi vil ha lytterspørsmål selv om vi ikke rekker å svare på alle. Skriv til oss på Facebook, skriv til oss på Twitter, neste gang får du kanskje svar. Send oss en e-post på tyranniet@mdg.no, vi svarer alle e-poster. Takk for nå. Ha det.